think you're the first woman who's tried to save him. Explain to me what's going on. What do you want to know? Everything. The past is complicated. Hva er greia med at jenter tenner på sånne karer som Mr. Grey? Det har jeg lyst til å finne ut av i dag. Altså, jeg vet ikke. Det er tiltrekkende. Det er vel fordi at de snille gutta ofte blir kjedelige. Det er kanskje litt spenning for noen, da. Litt drama gøy i hverdagen. Ser ut som du liker litt drama, ja? Det gjør jeg. Alle jenter vil jo dra seg i filmen, og det må jo være noe som trigger noen. Har du prøvd å omvende en fyr før? Ja, det har jeg. Og hvordan gikk det? Det gikk dritt. Er det derfor du har vært på bryllupsmesse og tenkte at... Ja. Da blir jo, det blir jo kjedelig da. Fortal dem for det det er. Hvis du skal ha en bad boy, så får du være bad. Men hvorfor tror du at jenter tenker at, vet du hva, jeg er den personen som kan få han her til å slå seg til ro og få seg familie? For jenter får til det meste med gutter. Dere er lettlurte. Kvinnelist heter det. Jenter bestemmer seg for noen, så klarer de det. Men kunne dere falt for en sånn Mr. Grey-type? Ja. Det ser jo veldig spennende ut da. Veldig spanker ut, alt du må si. Nei, ikke spanker. Anastasia, I want you back. I've never wanted to try again. This time, no rules and no more secrets. You know that girl, Christian? The past is complicated. Do you think you're the first woman who's tried to save him?